Det er utrolig mye rutine for medlemmer av kontaktene. Handler det om at Norge et lite lykkeland, der det på en måte selv er så stor, mens det på en måte var i andre større land, kanskje det litt handlende? Vi skal straks få se at Harry Kate og Finn Philip kommer ut her sammen med Mette Marit og Håkon. Og det som skjedde nå er jo at jeg har vært inne på Artemisen i forbindelse med TV-serien Skam, og som vår kongesekretær Anne Mette Høyre har hatt flere ganger. Jeg er veldig investert i det. Det har vært noe av det viktigste Skam har tatt opp, og vi har sett siste episode av Skam. Det gils på P3, altså serien i P3-TV, Håkon Mose, og vi har hatt samtaler med ungdom. Nå har de gått over tida som tror at det ikke kan være noe. Men gjorde vi, Anne, og det kan vi se litt på nå, etter at jeg pratet med ungdommer som fikk prate med videoen. Da har du helt rett til å se på deg. Herregud, jeg står... Men på skimuseet og sånn etterpå, da blir det litt mer sikkerheter og sånn, ikke sant? Men jeg tenker det slottsmiddagen i går, og det her, som egentlig det store... Det som skjer nå er at hele Gunne Kate og prins William er på besøk inne på Hartingnissen sammen med kronprins Håkon og Mette Marit. Og hvor de har møtt skamskuespillerne. Det er litt fine pepper som er her. Han spilte Tora. Falk er her, så spilte Karin Hammingsen og Mo er her. Som er sånn mot Mo. Og Iman Skinner her. Og Karl-Martin Eggestø som spilte et spill, og de er inne her og har hatt samtaler med hertuginnen og hertugen sammen med kronprinsesse Mette Marit og Håkon. Og de har også håndhilst på P3-TV-sjef Håkon Mortensen, som har informert dem og snakket med dem om serien Skam og dens betydning i Norge og utlandet. Og i tillegg så har de sett
episodeavstand som min jeg gråd så med sangen når vi hadde avgjørelsen ute i hagen der og salen og salen og salen og salen. Jeg må bare spørre deg om det, Vegard, for det jo mange som er her, men det ikke sett Thomas Hayes, det ikke sånn var det mange land. Hvorfor det mange land? Nei, altså jeg tror det var noe. Det var jo færre å gjøre, var det ikke? Han går jo da på nå også stønne og nå skal vi se. Nå går det til hodet. Alle det spennende å se det at de kommer ut. Ja. Tror du altså når de kommer ut nå så har vi ikke møtt utstøvende. Det var de femte som når de var inne her hatt samtale, sett på litt skatt og sånt. Tror du at de kommer til å slappe litt mer? Men jeg lurer, altså når jeg så de alt på Vardemann i går, så var jo Mette Marit og Håkon for å ta imot dem blant annet. Og når jeg så Kate og Mette Marit møttes, så virket det veldig vanskelig. Og dette jo første gangen Kate i Norge, men det du hvor viktig som Mette Marit og Kate kjenner hverandre godt fra før. Nei.